her er sjef, de kan ikke være på et fikkeselskap og springe og vite at man kommer dit og da. De må jo ha en... Sånn som han, det var den Schwarzkopf, sa han, med Gulfkrigen. Spesialsoldaterne er tull, sa han. De dreper jo kanskje 200 mennesker. Sprenge fire raketter. Det som ødelegger ting er jo 100.000 disse soldater. Ah. 1000 som er på fly, 100 i sånt terrenx. Skal vi ha oss sitte her? Roundabout! Jeg forstår hva du mener. Du tenker på kaffe, du tenker på en joint. Du tenker på en joint. Kan du stoppe og ta en pisspause for hos øldrikkerne? Siden vi kjører sånn stress. Hva sier kapteinen om det? Hun er ble en... Vi har jo god tid. Går det? Det er fint å være. Eller lengter han så veldig etter Gabriel? Og der, hør nå, en av, etter Første verdenskrig, en av vedtakene i denne Versailles-freden, var at tyskerne fikk ikke lov å ha motorisert forsvar, luftforsvar. Og det førte en enorm vekst i seilflyforeningen. Sånn som Morten Røy tok det. Ja. En rekke plasser der, så landet de flyet som fungerte så godt i ordinarisk. Og når de da flyttet og testet i Russland, det ble et komisk gjeld at russerne lot tyskerne teste flyet hemmelighet i Russland. Og så smekker motoren til slutt. Du vet for eksempel når den der første... Men så hadde de gjerne med piloter. Men du vet det Fokkerhoff 190, F-190? Ja, ja. Når de dukket opp, så sa sjefen i RAF seriøst at våre piloter ble feike. For det kan ikke være mulig at de kom til flys med så overlengd som utfarerne. Ja, det var ganske rovt det. Ja, ja. Så de tenkte sånn, eneste mulighet er at våre piloter ble jævlig feike. Ja, ja. Og så langsomt aksepterte de noe, ikke sant, da? At det er flott fremdeles. Fremdeles er det vakkert ut i flyet. Ikke de der Dora-langvesene. Kurt Hank, så konstruerte de. Det var det ikke han som var dypt involvert i flyet? Nei, han spør ikke det. Han går liksom tilbake, ikke å si. Ja, så har jeg sett historisk sånn. Så fikk det og det flygeresse, nytt fly, de gikk fra 109 til Folkvulf. Ja, så har de byttet om på det. For det ser jo absolutt mye mer gammelt ut etter denne Folkvulfen. Med radialmotor, luft og kjøk. Var ikke det første fly med direkte innsprøkning da? Nei, første fly med water injection. Water injection, ok. Det har gått på litt luft igjen. Gjør du med brettet? Ligger det på bakken her eller sånn? Eller?